Du, Viggo, åpne opp her. Har det vært julaften, eller? Nei, jeg tror ikke det. Julenissen har i hvert fall ikke vært her. Julenissen kommer aldri til den som trenger det. Bokser rundt høl i sko med såler, hadde vi på lista vår. Hus med tak og tallerkener med mat, og det hadde vært på lista vår. Men nissen reiser rett forbi det blå konteineren vår. Det har han gjort bestandig, men de hadde et håp i år. Men nei! Rababara, rababababara, nissen er en jævla kønn. Rababara, rababababara, nissen er en jævla kønn. Strå om med varme flaske på polet, det hadde vært så godt å ha. En kvinnfolk med brøster og pornofilm med hester, og hvis det hadde jula vært bra. Og nissen som vi alltid har lært å stole på, har latt oss få vise taget derpå. Men nei! Rababara, rababababara, nissen er en jævla kønn. Rababara, rababababara, nissen er en jævla kønn. Rapapara, nissen er en jævla kønn. Rapapara, rapapapara, nissen er en jævla kønn. Yeah! Hoppen stod i takkore, det hadde vi på lista våre. Skjorte med armer og retsegrep og tarmer, og vitsa hadde jula vært vår. At nissen han ljuger, det kan de godt forstå. Det har han gjort bestandig, men han er mye verre nå. Rapapara, rapapapara, nissen er en jævla kønn. Oh yeah, yeah. Rapapara, rapapapara, nissen er en jævla kønn. Everybody now. Rapapara, rapapapara, nissen er en jævla kønn. Kom igjen. Rapapara, rapapapara, nissen er en jævla kønn.